Kanada er spor av Buknaris, så vi skal blande i potetmosen. I dag har det vært mandelpotet. Det var faktisk den beste poteten vi brukte, buknafisk og bacon. Og mens poteten koker, så er det bacon. Ryser stykker. Så har jeg også gitt fedme hvitløk i potetvannet. Så er det buknafisken sin tur. Her er Halvor sin buknafisk fra Fredvang. Det er et fantastisk stykke buknafisk. Den skal vi ikke gjøre så veldig mye med. Stekt, dampet, kokt buknafisk etter ønske. Vårløk, gressløk, purløk. Det du har for hånda. Enkelt.